Dette en oppgave som ligger under tema Norge under 2. verdenskrig. Dette valgt å snevre til hverdagslivet under krigen. Min problemstilling følgende. Hvordan påvirket den tyske okkupasjonen hverdagslivet i Norge, og i hvilken grad eller på hvilke måter kunne man gjøre motstand i hverdagen? Her ser du da innholdet mitt. Aller først vil jeg forklare kildene nærmere. Så kommer en kort introduksjon før vi følger på med rasjonering, varebytte, gjenbruk og kreative løsninger, matauk, kontroller, forholdet til tyske soldater i Norge, blending, radioforbud og generell hverdagsmotstand. Nå skal jeg forklare kildene mine litt nærmere. Mine hovedkilder er talende primærkilder. Talende kilder er da skriftlige kilder, lyd, film og bilde. Primærkilder er de eldste bevarte beretningene fra fortiden. Primærkildene som jeg har brukt for å få kjennskap til hverdagslivet fra den andre verdenskrig, er da min oldemor, som var rundt 19-20 år da Norge ble okkupert, og ulike originale plakater og skriv fra den andre verdenskrig, som min stefar er stor samler av. Jeg vil si at alle kildene jeg har brukt er troverdige. Min oldemor opplevde jo hverdagslivet under krigen selv, og sier at det hun husker hun som om det var i går. Dette er da førstehåndsberetninger. Plakaten og skrivene, som jeg også bruker, inngår i en samling med ekthetsbevis og sertifikat. Kildene er alle beskrivende. De forteller noe om hvordan situasjonen under 2. verdenskrig var. Jeg har i tillegg til disse primærkildene brukt et par sekundærkilder for å se om det de primærkildene forteller samsvarer med disse sekundærkildene. Disse sekundærkildene er da læreboka i historiefaget for VG2 og VG3, og lokale historieviki, og litt grann SNL. Her ser du en litt nærmere beskrivelse av de ulike kildene mine. Blant annet av disse plakatene og skrivene. Helt nederst så ser du sekundærkildene. Nå en kort introduksjon. Hverdagslivet i Norge var preget av kontroll og frykt, for ingen visste hva fremtiden ville bringe. Morgendagen kunne bli betydelig annerledes, og ingen visste hvordan den ville bli. Under disse tilstander ble mange nordmenn kreative når det kom til løsninger på hverdagsproblemer og større saker som motstand mot nazistenes styre. Selv om Norge slapp relativt billig unna den tyske okkupasjonen, var krigen selvsagt en enorm belastning for de fleste nordmenn. Går vi over til rasjonering. Det ble fort rasjonering da krigen startet, faktisk allerede før, og da måtte man komme til et offentlig kontor og få sånn rasjoneringskort eller lapper, så man kunne kjøpe så og så mye sukker og hvetemel og melk og det du ellers behøvde i hverdagen. Rasjonering ble innført av styringsmaktene for å unngå hamstring og fordele varene som fantes likt mellom landets innbyggere. Det første som ble rasjonert var kaffe, mel og sukker. Sommeren 1942 ble til og med også grønnsaker og poteter rasjonert. Etter hvert ble også tobakk og alkohol rasjonert, og i tillegg til dette ble også drivstoff strengt rasjonert, og bilene ble faktisk bygget om. Hver familie eller husordning fikk et rasjoneringshefte per medlem. Dette fungerte som et slags klippekort som ga rett til å kjøpe en viss mengde av ulike varer. Dette er da et originalt bilde av et rasjoneringskort for brød hentet fra www.kildenett.no. Min oldemor var en av mange som syntes det var meget tungvint og upraktisk med rasjoneringskort. En måtte ha med seg det kortene overalt hvor en skulle kjøpe noe, både butikker, restaurant og på kafé faktisk. En kunne heller ikke uten videre ta med seg rasjoneringskortet til en annen by, da de var geografisk tilpasset. Varebytte, gjenbruk og kreative løsninger. Brukt salg og varebytte ble meget populært under krigen. Nyproduserte ting var vanskelig å få tak i, og det var stramme tider for folk flest. Min oldemor forteller at det slettes ikke var uvanlig å finne mange slags annonser i avisene om ting som folk ønsket kjøpt, byttehandler osv. Hun forteller også at byfolk reiste ofte på landet og forsøkte å bytte til seg mat for andre ting. Det var ikke bare mangel på mat i krigsårene, men også klær og sko var det betydelig mindre av. Gudrun Rugg forteller at riktig ja, de hadde ikke så mye klær, så de måtte for eksempel reise i finklærne. Ellers hadde hun bare 2-3 kjoler og 1 kåpe. Hun hadde vanlige sko, men mange av vennene laget og gikk med papirsko, som ikke så ut til å være noe god å gå på. Her ser du et bilde av papirsko, som er laget av pappsåler og fiskeskinn.
De var selvsagt ikke så holdbare som lærsko, og ble fortere slitt. Hvis du gikk med ut i regnet, for eksempel, så ble de fort ødelagt. På matfronten var også mange kreative. Risengrynsgrøt fikk man i hvert fall ikke tak i, så det ble masse byggrynsgrøt, og riskrem, den lagde man faktisk også av byggrynsgrøt, som man blandet med krem. Dette var julekveldsdesserten, og det var helt all right mat, men ikke så utrolig godt, ifølge Gudrun. Men noe annet var jo ikke å oppdrive. Erstatningskaffe ble også svært vanlig, og en populær løsning da kaffe ikke var å oppdrive. Den var også, ifølge Gudrun, ganske vond å vende seg til i starten. Men det er viktig å huske på at de ble vant til det, mest etter hvert, sier hun. Hun forteller videre at siden de bodde ved Nordsjø, levde de også mye av fisken der. Gud, så lei jeg ble av fisk og byggrynsgrøt, sa hun. Videre fortalte hun at hun sultet aldri under krigen, og kan faktisk ikke huske at noen i nærmiljøet og i den delen av Norge noen gang sultet. Det var selvsagt ting de hadde lyst på, men som de sjeldent fikk. Saft, for eksempel, var en liten hverdagsluksus, siden oldemor og hennes familie og mange, mange andre nordmenn dro på bærturer og lagde saft av noe av det. Syltetøy også, men selvsagt uten sukker. Matauk. Den beste måten for å sørge for mat på bordet selv var matauk. Mange sultet under krigen, men som Gudrun sa, var det nok mat her til lands for folk flest. Underernært var hun slettes ikke. Dette stemmer Wikipedias påstand om at det var få underernærte under krigen i Norge. Poteten og kålrota hadde mye æren for dette. De var rike på vitaminer og kunne gi gode avlinger på små hageflekker. De fleste som eide en hageflekk spadde den rett og slett opp for å dyrke poteter og andre grønnsaker. Mange nordmenn skaffet seg også en gris. Dette gjaldt slettes ikke bare på landet lenger, men også i byene. Disse grisene som folk i byene hadde ble kalt villagriser. De solgte til i kjelleren eller på verandaen. Kontroller. Ifølge en av mine sekundære kilder, lokalhistorieviki.no, var det okkuperte Norge en politistat med tyske soldater, Gestapo og statspolitiet, og andre opprettede kontrollposter overalt. Min primærkilde, Gudrun, nikker bifallende til denne informasjonen. Overalt hvor en gikk, måtte en ha med seg passet sitt, og kunne gjøre rede for hvem en var og hva en drev med. Gudrun forteller at da de skulle reise med tog, kom det alltid en tysker og kontrollerte billetten hennes og spurte om han kunne få se pass. Koffertene til passasjerene ble også ofte gjennomsøkt. Ved alle broer var det også kontroller. Det sto alltid tyske soldater ved bruene. Da Gudrun var ute og gikk i byen, måtte hun alltid ha identitetspapiret for sikkerhets skyld. Men der de bodde, kjente de kontrollørene etter hvert dem igjen, og de gadd derfor faktisk ikke å gå med identitetspapirer når de var i nærmiljøet. Hvordan var så forholdet til tyske soldater i Norge? Flesteparten av de tyske soldatene som ble sendt til Norge var faktisk vanlig vernepliktige. I sekundærkilden Historie VG2 og VG3, Perspektiver, står det at det var i tyskernes interesse å ha et godt og relativt fredelig forhold til lokalbefolkningen. På det meste var det en 500 000 tyskere i Norge. Jo lenger de tyske soldatene oppholdt seg i Norge og i forskjellige lokalsamfunn, desto større forståelse viste de overfor lokalbefolkningen. Til og med vennskap oppsto. Primærkilden Gudrun Drung samsvarer med denne sekundærkilden. Hun forteller at i starten ble de tyske soldatene sett på som selve fienden, som grusomme personer, men at disse tankene bleknet litt etter hvert som tiden gikk. Hun kjente mange som syntes synd på de tyske soldatene, og som ga dem både mat og drikke når de kom til gårdene. Noen av dem hadde det ikke særlig bra, ifølge henne. Videre forteller hun at tyskerne som sto og kontrollerte med broene der hun bodde, brukte noen ganger tiden til å fiske. De kom ofte til gårdene, inkludert hennes, og ville bytte fisk mot mel. Dette gikk alltid hennes far med på, for han ville jo slettes ikke komme på, han ville ikke bli uvenner med dem. Gudrun husker også at hennes mor noen ganger hadde tyske soldater som var plassert rundt om i bygda på lunsj. Dette gjorde hun for å opprettholde et så bra forhold til dem som overhodet mulig. Hun forteller også om en annen spesiell hendelse. Historien er følgende. Det kom en dag en tysk soldat til gården vår. Han var kommet for å bytte mengdevis av fisk mot mine søsters to kaniner. Min søster gikk slett ikke med på dette, og jeg sa til den unge tyskeren dette. Mens jeg sto der med den ene kaninen i armene, gjorde den plutselig et sprang ut av grepet mitt og forsvant under gårdsplassen og under gården, under låvegolvet. Jeg fikk panikk, for det var der far gjemte børsene sine, som var strengt forbudt. Den tyske soldaten for etter kaninen under låven og stoppet forskrekket opp da han fikk øye på våpenet.
Han lovet meg at han ikke skulle fortelle hemmeligheten om disse våpene videre, og han sa at hvis vi begge holdt kjeft om at vi hadde det her, så skulle alt gå bra. Jeg visste at han ville risikere like mye som meg ved å holde denne hemmeligheten, for han ville også sannsynligvis ha blitt skutt hvis det ble kjent at han hadde holdt på denne hemmeligheten for oss. Den tyske soldaten holdt faktisk sitt ord, og holdt tett om hva han hadde sett. Dette var altså en liten anekdote. Blending. Gudrun forteller at det ikke tok så lang tid før blendingen kom i stand. Alle måtte da ha blendingsgardiner over alle vinduer. På gården hadde de ikke så mye råd til strøm, så det gikk veldig mye paraffinlamper og stearinlys, forteller hun. Derfor ble det veldig mørkt på kveldene, når de i tillegg måtte stenge for blendingsgardinene. Gatelysene ble også etter hvert slukket, og biler og sykler måtte ha en spesiell blendingshette. Brudd på forskriftene førte til bøter. Mørket ble hatet av mange, og da frigjøringen endelig kom, tok det ikke lang tid før blendingsgardinene ble brent. Denne plakaten er hentet fra kildenett.no. Radioforbud. Gudrun forteller at alle måtte levere inn radioen, men at hun og mange andre fant løsningen. Faren hennes gjemte en radio opp i skogen, og han hørte på radioen hver eneste dag. De leverte inn i stedet en gammel radio. For de som hadde radio, ble det et høydepunkt i hverdagen. De kunne fortelle andre hva de hadde hørt, men de måtte være veldig forsiktige med hvem de fortalte hva. Hvis de sa til noen som var litt løsloppende i munnen, og dette kom myndighetene for å høre, kunne vedkommende bli sendt til fangeleir, som for eksempel Grini eller rett og slett skutt. Dette er en plakat sendt ut fra Nasjonal Samling, Troms fylkeskommune, advarsel mot å spre samfunnsskadelige rykter. Hverdagsmotstand. Hverdagsmotstand var trasshandlinger med lav risiko som styrket moralen og ikke minst irriterte okkupasjonsmaktene. Binders og nisselue ble etter hvert strengt forbudt, selv om det selvsagt var tillatt i starten av krigen. Dette var da før det ble et symbol på det norske. Bindersen skulle i jakkeslaget, godt synlig, og de røde nisseluene viste til både rødfargen i norske flagget og til gamle norske tradisjoner. Dette er en plakat om advarsel mot nettopp røde toppluer. Her ser du at fra og med torsdag 28. februar 1942 ble bruken av røde toppluer strengt forbudt. Mange fikk også viktig informasjon fra ulovlige aviser. Noen var importert fra Sverige, som denne her, Norgesnytt, medlemsblad for nordmenn i Sverige. En større motstandshandling som endte tragisk var denne forsiden her på Norsk Ukeblad. I februar 1943. Norsk Ukeblad lagde denne forsiden, der den lett irriterte gutten på isen blir holdt på rett kjøl av Hitlerpappa med bart. Han er umiskjennelig lik Quisling, denne gutten da. Jenta i bakgrunnen, som kan representere Mor Norge, er en lattermild tilskuer. Både redaktøren av bladet og tegneren av forsiden havnet i konsentrasjonsleiren Grini. Også flere kinostreiker ble satt i gang i løpet av krigstiden. Målet med dette var å boykotte tyske og italienske filmer. Mange av disse mislyktes dessverre. Dette var alt jeg hadde, og takk for at du så på.